det kan du spørre om. Det er viktig at du kan lære deg å finne den indre stemmen din og de settingene du selv vil si. Ok, jeg har en idé, folkens! Skal du bare stå der? Kanskje du kan bli toppen av en flaggstang? Eller kanskje en helt ny sykkel? Kom en ny hane i hønsegården. Velkommen hit! Yes. Var det nettopp kommet, ikke sant? Jeg vet ikke. Hvor lenge har du vært her? Vet du det? Jeg heter Solveig. Og hva heter du? Per Gunther.